They appear to be the perfect family. Jeg eksporterer alle Olo-objektene med kommandolinjen, slik at de blir tilgjengelige for internettinformasjon. But sometimes appearances can be deceiving. Pappa, hvorfor bruker du alltid dotnet? Hva mener du? Ja, finnes det ikke noen andre utviklingsplattformer? Nå tror jeg du skal legge deg og sove. As a young boy discovers a new world unfolding. Se så deilig, robust, sikkert, portabelt og skalerbart det er. Hei du, hva gjør dere? Jeg må kose oss med den porno. Ja, dere drev ikke med Java og åpne kildekode. Nei. Nei, det fint. For being young is all about experimenting. Hva det du holder på med der inne? Ikke noe. Hallo? Ja, jeg snart ferdig, far. God jul. God jul. But a secret can't stay a secret forever. Far. Mor, jeg må fortelle dere noe. Jeg bruker Java. Hva i helvete det du sier? Vi bruker et programmeringsspråk som ikke bare fungerer i Windows. Det feil! Portabilitet har aldri vært en prioritering for Microsoft, det vet du selv, far. Min sønn et monster! Microsoft gir oss nettbaserte applikasjoner som deler informasjon med andre applikasjoner via webtjenere. Det gjør oss faktisk i stand til å sende XML-meldinger via Zoom! Via Zoom! Skal man ikke kunne gjøre selvstendige valg ut fra egne behov? But sometimes the truth comes with a terrible price. Kanskje du har rett, far. Kanskje .NET er bedre enn Java. Den er den enkleste jeg vil om Microsoft velge. Java er mye bedre. Du kan gjøre finjusteringer og balanseringer som ikke kan gjøres med Microsoft. Java er fremtiden. Imagine me and you, I do. From the acclaimed director of Javatar and .NET. Starring Eddie Larrison, Scarlett Johansson, two-time Golden Duke winner William Windows, a compelling performance by Mona Lisa Hardrive, and introducing Lenny Linux. Java forever.